Sånn, Sven Stål. Sånn, ja. Da ble den starten godkjent. Kom seg greit til gårde, alle sammen. Blir stykket og glapp igjen nå, i og med at den midterstekken tatt bort. Der Luris Pegasus langt fremme. Samuel også Taurito. Var en. Binder den at Cincinnati, just in case, som Moskland. Så nærmer seg første hekken på toppen av bakken. Nummer tre, Luris Pegasus, skal hoppe den først. Gjør det foran, skal gjøre det foran fem var en og to binder den det. Fire Moss Cloud. Samtlig over. Med nummer tre, Luris Pegasus i føringen. Har tre fire lengder til to binder den det. Fem var en. Fire Moss Cloud, seks just in case, en Torito og syv Sinsnets. Ut på oppløpet for første gang. Skal mot andre hekken. Med nummer tre, Luris Pegasus. Samtidig hoppet den bra. Luris Pegasus har fortsatt denne føringen da, til to binder den det. Fem var en fire Moss Cloud. Så skal ny hekk med nummer tre, Luris Pegasus. Samtidig over den også. Alle sammen hopper bra, synes jeg. Da de skal mot tribunehekken for første gang. Med nummer tre, Luris Pegasus, Firmos Cloud, to binder den det. Oi, Torito gjorde ikke noe godt sprang, men holdt seg på bena. Runden igjen og galoppere. Det er fem hekker igjen og hoppe. Med nummer to, Luris Pegasus, en 7-8 lengder nå. Foran to binder, done that. Firmas Cloud, fem var en. Følger seks, just in case, en Torito og nummer syv, Cincinnatus. Vi ser om det blir noe tempoøkning da, på de hestene bak. De nærmer seg i hvert fall noe. Nummer tre, Luris Pegasus. Binder Dundat har tatt opp jakten. Det begynner også Firmas Cloud og Varenne gjør også. Ny hekk. Samtlig over. Med nummer tre, Luris Pegasus. En 7-8 lengde til Binder Dundat som velger å gå ut i banen. Firmas Cloud, fem Varenne, seks just in case, en Torito og nummer syv, Cincinnatus. Så bare ser hestene, hekken som ikke der. Skal opp mot siste hekken på borte langside med nummer tre, Luris Pegasus. Hopper den snaut foran Binder Dundat. Binder Dundat har hentet inn mye, så er veldig godt gående for Christopher Roberts Binder Dundat. Favoritten Varen ligger på en tredjeplass nå, men har fortsatt en 7-8 lengder opp til Luris Pegasus og nummer 2 Binder Dundat. Testen er straks på oppløpet nå med nummer 3 Luris Pegasus, 2 Binder Dundat. Jaktes på bakfra av nummer 5 var en sammen med 4 Moskland. Tre hekker igjen å hoppe med nummer 3 Luris Pegasus, 2 Binder Dundat. Hopper nesten jevnt. Varen har endt det mye, men Luris Pegasus skal de få litt å jobbe med, for Luris Pegasus har noen lengder ned til to Binder Dundat og fem Varen. To hekker igjen å hoppe for nummer tre Luris Pegasus. Hopper den to lengder foran Binder Dundat og Varen. Bare kun en hekk igjen å hoppe, men de har mye å hente, og det skal vel skje underverker for at ikke Luris Pegasus skal ta seg det her, for Luris Pegasus har bestemt tempo. Det er en hekken hopper for Luris Pegasus. Hopper den flott, Luris Pegasus, og er fullstendig overlegen, Luris Pegasus. Har styrtet det her fra start til mål, og er fullstendig overlegen. Vinner med 15-20 lengder til en godt avsluttende nummer 6, just in case 5, Varen.